Året syskin en annar bastardur i føreskon. Bastardur. Den forklarer der. Syskin, det i grunden flertalsår, altså året finnes i flertalsforme. Tog at man kan ikke hava syskin hvis man ønsmadler. Ja, men så man ønsmadler. Oi du nokkur syskin? Ja. Jag är 8. Du måste kunna ha 8 syskon. Ja, men så är det 2, men du måste kunna ha 8 syskon. Och den syskon, ja, jag är 8. Alltså, själv om du vantar att höra kanske fler, men nej, du är 8. Det vill säga att du måste kunna säga 8 syskon. Det syskon, det alltså flertalsår, men hetta ta syskjene tosa om. Hetta ta syskjene, sjalt år flertal. Hetta ta syskjene tosa om. Her løyande. Hetta ta syskjene tosa om. Ikke syskjene, men syskjene. Syskjene. Sjálvande. Allt anna meningslöst humbug. Og íslenskum her kan man säga att þetta það sískinið sem ég talaði um. Þetta þau sískinin sem ég talaði um, ikke þau sískini. Nei, þau sískinin. Tui man sier for glatt vekk á íslenskum, akkurat som ikke, vi syskinen saman jólin. Ja, men syskin flertal, men det bunte så det syskinin, og her det så som i uslenskon at I vekk. Tar har ikke I, vi sier bøtnin, tar sier bøtnin. I bare blir vekk her. Det blir stumt vid tøyene. Vi syskinen saman jólin. Tess vegna òsni av føreskon, vid syskinene saman jólene. Ikke vid syskine, det ber ikke til. Jeg sier vid syskine saman jólen, om jólene. Til det samme, til lykka bort og lengt ute som man sier, påskene. Påsker flertalsår, påsker. Påskene, kan du ikke sige. Det blir til påskernær. Tog at kini her kventkinn. Påskernær. Og syskjenninne. Tog at den første en endingen parster av årene. Og så kommer den definitive artikelen. Og det hinne. Syskjen hinne. Jeg får oss i mål, jeg får oss i år, til som å bytja Lego. Først, eller telja bet, altså. Det var 8, 2, 3, eller bytja, det var hattapette. Ok, hatta, syskin. Og ta må, sånn som året vil brukt alle stedene, alt. Du skal lägga året ut allt, lägga alla kabalerna. Och man gänga upp. Hvis inte gånger upp, så hål i. Och det hål i föreskon alla möjliga ställen. Det det. Och det språten inte vurst med eller lärst med. Jag tror inte bara att språten, det också ni hål i språten. Jeg spyr av almindelig sjoldan språtan til oss. Jeg spyr mot egna hødd til oss. Jeg ståler møyre på mot egna hødd. Det rikkar. Det altså omdreiningar. Det språten ikke. Ongar omdreiningar. Han deier. Språten får ikke hoksa for det.
Sysken altså stovneren. Ja, så er det akkurat som land. Landene. Sysken altså den i en endingen her, hun en pastor av åren, til året et flertallsår. Ja, men så det den første i en endingen her, hon skal ikke forveksles vi i en bokstaven her, og i henne, og i en i. Nei, sysken inne. Heter det syskenene jeg tar seg om? Syskenene. Ikke syskene. Det er lykka kukk bort, som man sier. Postene. Hadde dansk avverskan. Hadde det man i overhøver ikke ser klart. Man er dankst i hjertan. Man er dankst i hjertan. Man er egentlig en denne. Danskare sier søskene. Disse søskene. Var det noe kilo, så var det disse søskenene. De stovnerne er søsken. De er søsken. Disse to søskenene. Øysene er danskene. Men dansk er slett ikke til å fære etter. Man kan ikke spille dansk til oss i vrøver ikke. Kanskje 400-500 år gammelt dansk. Ta bare det løsjes noen. Østlendingar hava tås og ordentligt fra landnomstøy, til de hava lisi og skriva. Då skriva. De hava lisi eddainar og sånne bøker, du varst, oppsøk medhjeltene, og skriva sjálfur østlengst. Du var det. Føringren skriva i 600 år. Hva skal skriva i la les? Kjøpbytter. Ble lest angst. Ja, nu er tøy på å røysa det ordentlig, og det er ikke røst vi som sprått an her. Føringen man får hoksa sjálfur, gjør så vel. Sars du vidt sia oit av møynun syskjenun? Oit av møynun syskjenun? Det er ikke til syskjun. Det kan ikke bli til syskjun. S-I-S-T-K-J-O-M. Det kan ikke være. Tog jeg stavnen syskjen til et flertals år. Ja, så var det til syskjen Så det tog seg om å bytja Lego. Hatt det første Lego-prikkeren her. Han ender her. Ta neste den i en parsteren, som ikke en ending, det en parster av årene. Men hatt det en parster som lyser til at syskjen flertalsår, og så kommer OM-endingen. Ja, tog det samme her. Syskjen inne. Så du sørst at det skil i meg atlan veien tjøkken. Atlan veien. Og hva er du lærst, Kjure? Du er jo universitetet. Onkur sier det ved meg. Du måste gå inn til universitetet i rett av onkur sned i en skola. I Vrøversjø. I stålig på mot egna målslige sentur i høttene. Apropos målsligt sentur. Mot målslige sentur er mot egna høtter. Eller hjärsta, jeg har tingene. Jeg har det tar jeg faktisk sier, hette syskjene ikke at det er, syskjene. Hva mener du vi åt? Hette er syskjene som er. Hette er syskjene, vi er et ending, hette er syskjene, S-I-S-T-K-I-N, i-ed. Hette er syskjene jeg tar seg om. Hette er syskjene jeg tar seg om. Ja, hvis det ikke blir til å si at det, så kan man helst ikke ta seg om syskjene, eller vid syskjene være sammen om jævlene. Men det gjør man, det kan man. Så jeg sier syskjene, tar man mener syskjene,
Syskjeninne. Til å gjøre dette året til en bastard, som hever først ikke høyt til hela. Men det er jo det. År er et flertallsår. Det er fullt av flertallsåren av føreskånd. Husene. Etter husene. Selv om det er et hus, så sier man det. Det hever noen grunn. Det er det. Så jeg har ikke lært det først av havnamånen og klakksjusinkon og græsstravon. Sikken er ikke stramenn til det. Sikken er ikke stramenn. Onkel kommer av vidtja. Og to øyer 20 syskjen til det 11 til sammans. Og onkel kommer av vidtja og to blir eldre og Vis meg öll syskjenene tja der. Så teker du en mynd nere av brøsten og så snakker du om tunne syskjen. Heter det syskjenene tja mer. Syskjenene, ja, to er 5 brøver og 5 systrar. To sjálfur med avur. Og så snakka du om 1970, ta fyrir vi hesum trimon syskjen og nun. Ta fyrir vi hesum trimon syskjen og nun til Danmarskar. Og 2 ta fyrir vi 4 syskjen til Oslands. Det var hese troi syskjenene som fører sammen vi. Du snakkar om tunne syskjen. Han spurte øyden av syskjen. Ja, jeg tog jo. Kom, vi skal vise der mynden av dem. Og så snakkar du om sammansettingar av det. Du pøsja sier det var forresten 2 brøver og en syster. Han ser hva du snakkar om. Men du måste kunna bruka året syskjen og i öllum bendingun og vendingun. Det var de syskjenene som får saman vi. Jeg har 20 syskjen, videre 11, jeg har 20 syskjen, sier du. Heter det de, syskjenene tja mer, jeg får vi hesum syskjen og noen. Forstender du? Jeg håper du forstender. Så har du forstand. Språten er ikke. Språten er græstra, ongan høyla, det er så vel. Sartu stovneren er ikke sysk. Det var vi hesum syskjonon, hesum syskjonon, hesum bodjan, hesum systeren, det var vi hesum baven syskjonon i fjør. Vi hesum baven syskjonon, stovneren er syskjen, stovneren er ikke sysk. Men det først du aldri et græsstrå av forstanda. Det først ikke en græsspråte av forstanda. Det eneste han forstande til at det ikke forstanda, du må endelig si skilja, annars er det svækker. Men så forstanda det ikke bytje åndene, det forstanda ikke strukturen, det vet han slett ikke. Og så henger det kun i onkur avvis år, for jeg viser at det tidligst doas og øyla vel, då er det slett ikke. Kjøp